I de tre årene jeg har vært engasjert i NOAH, så har vi i perioder hatt ukentlige avtaler med stortingspolitikere for å snakke med dem om dyrs rettigheter. Jeg har fått være med inn i disse prosessene og hørt hva politikerne faktisk sier til hverandre. Vi vet at de vet hva som rev og minks behov. Det ikke slik at politikerne ikke har den kunnskapen. Det de sier at vi tåler ikke flere bilder av skadde dyr, sier politikerne som for pels. Og derfor skal vi bedre dyrevelferden, sier de og fortsetter. Vi må tåle at dette landet har et kommersielt dyrehold, svarer de til oss. Og derfor må vi tåle at mink og rev bures i små bur fra de blir født til de blir drept. Og det stopper ikke der, for uttalelsene deres fortsetter å være hjerteløse om hvordan de mener dette livet i bur skal forbedres. Kast inn et kjøttbein, sier de. Gi dem en ny leke. Hører de etter hva de selv sier? Er ordene bare blitt ord? La to og to mink i stedet for heller lide i tosomhet. Ja, aller helst alene, så vi som skal tåle slipper å se så mange blodige skader. Tror de at disse bildene av skadde dyr slutter å eksistere? Tror de at vårt engasjement for dyrene i bur da skal dø ut fordi vi ikke ser disse bildene lenger? Men vet dere hva? Vi tåler å se flere skader. For vi vet at de der i sjela, i instinktene og på kroppene til dyra, uansett så lenge de bura inne. Det vi ikke tåler en politikk som ikke bryr seg. Det vi ikke tåler et dyrehold som behandler dyrene som om de laget av stein. Og det nettopp det regjeringen vår fortsatt tillater. Det må være forsteina i små bur. Så lenge pelsen glinser, hva gjør det da at øynene lider? Så lenge produktet hel, hva gjør det da at sinnet deres knust? Men nå holder det! Altså, dette holder! Stortingspolitikerne skal behandle dette nå. Vi godtar ikke regjeringens pelsdyrmelding, som har som eneste intensjon å fortsette å plage disse dyrene og sjekke ut alle mulige forhold rundt hvordan de skal slippe unna med å fortsette å gjøre det. Men vi lar dem ikke slippe unna. Vi har hele tiden Vi skal hele tiden la denne saken være oppe i bevisstheten ved å la fakkeltog på fakkeltog mot pels lyse opp håpet for disse dyrene år etter år om vi må. Helt til den siste stortingsrepresentant selv blir befridd fra sine dyrefintlige holdninger. Hvor begreper som kommersielt dyrehold, kaste inn et ekstra kjøttbein, skifte ut en leke, ikke lenger blir forbundet med forbedring av dyrevelferden, men med det det i virkeligheten en forlengelse av marerittet til dyra. Jeg var på pressemøte hvor regjeringen la ut sin pelsdyrmelding. Da vi spurte om lidelsen til dyra, så svarte de, men de lever jo bare i 100-200 dager. Hva slags forbanna etikk det? Det slike politikere vi vil ha? Vi håper nå at stortingspolitikerne tenker seg godt om. For en omstilling av arbeidsplasser for bedre dyrevelferd gjør oss til et bedre samfunn. Det gjør oss til et mer empatisk, mer kreativt samfunn. De kan ikke gjemme bort
smerten til dyrene lenger. De kan ikke lenger gjemme bort hva de egentlig holder på med. For vi hører dyrenes tause rop om hjelp. Og denne straffen som disse dyra må leve med, kun fordi de født med pels, det tolererer vi ikke lenger.